God dagen! Velkommen til denne ukens nyhetsbrev. Vi har nå flyttet oss ned til Spania, hvor vi jobber på vårt neste prosjekt, ryggprosjektet. Så nå prøver vi å få litt sol og varme. Arbeider veldig intensivt med den neste boken, som handler om frisk rygg. Og vi kommer til å vise masse nye tips og triks. Og det er veldig mye spennende, og vi finner mer og mer ut om hvor mange feil vet om ryggen, og hvor mye feil vi allerede gjør egentlig når vi trener ryggen. Men nå skal vi ta det gjennom tre øvelser, magenivå 2, sånn at vi kan trene riktig med magen og få god styrke. Så første øvelsen, en god gammel kjenning. Frembalent planken. Stå fremover. Sterk i ryggen, sterk i magen. Kjenn det her, om det er godt frem. Kom til å ta beina litt mer samlet. Du skal kjenne deg allerede godt i magen når du står her. Nå skal du bare sitte foten frem. Og rolig tilbake. Du jobber med både bevegelsen i hoften her. Og styrken i magen. Jobb gjerne 10 ganger på hver side, før du bytter til neste øvelse. Nå skal du gå ned, og så skal du jobbe på knesittene. Når du går ned på knærne, så fjerner vi litt ut av hjelpen vi har fått fra beina på magen, sånn at det blir enda tyngre på magen, men enda tettere på. Knærne i bakken, armene foran, igjen, kom frem sånn at du kjenner at du får godt tak i magen, og nå len deg over til siden, samtidig så løfter hånden du lener deg over mot litt grann. Og så til mot. Så lener deg over og løft samme hånd litt opp og høyke. Fortsett jobb fra siden. Får du godt tak i magen til siden og foran. Siste øvelsen er omega. Da er den fremdeles allerede riktig høyde. Ta beina inn i. Kom litt mer frem, avhengig av hvor tungt du vil ha det. Og så er det gode gamle omega. Lamp og tilbake. Kjør den så lenge du kjenner den i magen. Og det var det. Alle tre øvelsene en gang til, så har du hatt en god og ny mageøkt. Lykke til.